President, det var litt paradoksalt å høre at Slagsvold Vedum og i og for seg flere har snakket om sentralisering som denne regjeringen, samtidig som jeg satt og hørte på presentasjonen av langtidsplanen. Det ble kanskje flere utflyttinger av arbeidsplasser i langtidsplanen, og samtidig større forsvarsevne enn de rødgrønne noen gang fikk til gjennom 8 år i sin regjeringsperiode. For Hedmarks del så flytter man også Vernepliktsverket ut fra Oslo til Hedmark, hvilket er en meget gledelig nyhet, samtidig som vi skaper større forsvarsevne. Og det er jo også det regjeringen driver med. Jeg undrer meg litt over debatten. Jeg lurer på om man har fått med seg at den grønne grenen Norge har levd på ikke er fullt så grønn som den har vært. Vi er nødt til å skape flere arbeidsplasser som bidrar til statsbudsjettet, og ikke så mange arbeidsplasser som lever av statsbudsjettet. Det er jo et paradoks for Senterpartiet. Den regjeringen fortsetter sin linje på forenkling, samferdsel, styrking av FoU, styrking av eierskap, alt som skal til for å bygge de arbeidsplassene som Norge trenger, og som også skaper livskraftige distrikter, president. Og når jeg da ser på hvordan Senterpartiet finansierer sine penger til all verdens tiltak, så kom man altså med tidenes skattesjokk til distriktene og til Norge i fjor høst, da vi hadde statsbudsjettet, president. Og denne gangen finansierer de det ved å øke momsen med en prosentenhet. Hva betyr det? Jo, det betyr at man inndrar privat etterspørsel til fordel for å satse på offentlig etterspørsel. Det undrer meg at Senterpartilederen har med seg sitt grunnfjell på den type satsinger konsekvent. Jeg tror ikke han har det, for det er ikke sånn jeg kjenner den norske bondestanden når jeg møter den ute i den virkelige verden. Da er de opptatt av å være selvstendige bønder, og at det skal være minst mulig innblanding av det offentlige, bortsett fra selvfølgelig jordbruksoppgjøret. Der vil man gjerne ha en god del. Men det har litt med hvordan skaper vi bærekraftige distrikter, og da har jeg også lyst på å kommentere Tynset arkiv. For der ligger det en meget god merknad i RNB, og den ble lest opp i debatten i går. Jeg er veldig glad for at stortingsflertallet fokuserer på at det skal være kostnadseffektivitet i det vi driver med. De rødgrønne, Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV fokuserer på at vi skal utvikle et bygg som vi kanskje ikke trenger, mens regjeringen fokuserer på å utvikle en bærekraftig, langsiktig, interessant digitaliseringsenhet som bringer kompetansearbeidsplasser til Tynset. Og det er faktisk måten vi bygger bærekraftige distrikter på, president.